Om jeg bare sier det, alle sammen ser, jeg må si det en gang, dere ser smashing ut hele gjengen i dag. Det var hett på den røde løperen. Men det var en gjeng som glimret med sitt fravær der, noen av de nominerte. Og det en gjeng som rett og slett har blitt skjermet for pressen helt siden de startet serien sin på NRK. De har vært som fabeldyr som kun har eksistert inne i skjermen. Men her på Gullruten så gjør de sin aller første offentlige opptreden. Smuglet inn bakveien for å dele ut første pris. Her jentene i Skam! Vi har fått æren å dele ut kvelds første pris, nemlig beste dokumentarserie. Selv så spiller vi alle i dramaserien Skam. Dramaserie, ikke dokumentarserie. Jeg ikke forelsket i William i virkeligheten. Jeg forelsket i William i virkeligheten. Siden dette første gang vi på TV som oss selv, tenkte vi at vi skulle benytte denne sjansen til å introdusere oss ordentlig. Lisa Teige heter jeg, 18 år, fra Bergen. Josefine Frida Pettersen, 19 år, fra Sigdal. Ulrikke Falk, 19 år, fra Oslo. Iben Meskini, 19 år, fra Ski. Ina Svenningdal heter jeg. Jeg 44 år, kommer fra Isla del Pano. Det ligger ute i Stillehavet, og der har jeg altså tre barn sammen med fire forskjellige menn, og jeg... Kom us. De nominerte er... Asylbarna, produsert av Flimmerfilm for VGTV. Tidenes kamp, produsert av TV2 for TV2. Petter Uteligger, produsert av Teddy TV. For TV2. Ut av stillheten. Produsert av Novemberfilm for TV2. Og vinneren er... Petter Uteligger! Petter Uteligger er produsert av Teddy TV for TV2. I denne dokumentarserien følger vi familiebarn Petter Nyqvist, som i 52 dager lever som uteligger i Oslo. Serien gir et sterkt innblikk i uteligger- og rusmiljøet i hovedstaden, og serien hadde på det meste 750 000 seere. Hvor er Gjølle?